Ny Clash of Clans episode! Ja! Alle de pokalene til meg da! Yes! Ja, nå jeg tilbake igjen! Ja... Clash of Clans, altså! For et bra spill! Ja, nå har... Oi, masse meldinger, ja. Nei, faen, nei! Nei! Nei, batteriet! Akkurat når jeg skal lage video! Hva er det du driver med batteri? Slå deg på igjen! Hva er det du vil? Nei!